Dette er Norges ambassade i Roma. Hvor viktig er Italia for Norge? Og hvorfor er det så stas å være ambassadør her? Katolsk.no har spurt ham. Han har oppnådd det mange diplomater drømmer om. I en alder av 60 år er han kongens sendemann i den evige stad. Det er vel noe med selve byen, først og fremst, vil jeg si, som jo er utrolig spennende. Altså, hva det er her, ikke sant? Av monumenter, museer, historie. Det er jo fantastisk. Også bare det, når man går til jobben her, så går man forbi Caracallas termer. Man har Colosseum like i nærheten. Du er på en måte, du føler du sitter litt i historien. Men for en erfaren diplomat med tunge ambassadørposter bak seg, er det også gode faglige grunner til å søke seg til Italia. Det jeg tror man skal være oppmerksom på i Norge er at Italia spiller en viktig rolle i EU, og de spiller en veldig viktig rolle i Middelhavsbassenget. Både når det gjelder spørsmål knyttet til stabilitet i det nordafrikanske området, men også migrasjonsspørsmål. Og alle disse spørsmålene er veldig viktige for Norge, for NATO, og også for EU. Med 20 ansatte har Norges ambassade i Roma mye kompetanse og en stor kontaktflate mot det italienske samfunnet. Hva kan vi nordmenn lære av Italia? Betydningen av kreativitet, ikke minst for næringsutvikling. Jeg tror måten for eksempel Italia har greid å få gjennomslag for eksempel innenfor hele luksusindustrisegmentet, viser hvor viktig det er. Også innenfor turisme, altså at de har greid å tiltrekke seg så mye turister, ikke bare på grunn av det historiske de har, men også fordi de har bevart en masse tradisjoner innenfor alt fra mat til kunst og så videre, og tatt vare på det, og det gjør at folk kommer her for å besøke landet. Med ambassadøren bak rattet tar vi veien til et sted som er viktig for Norge i Italia. Den praktfulle residensen er en adresse både nordmenn og italienere gjerne besøker. Det er en veldig fin ramme for å sette seg ned og diskutere vanskelige spørsmål. Jeg må si jeg får mye mer ut av de samtalene jeg har her enn når du oppsøker noen på et kontor. Så det er en veldig flott ting. Men så er det også et flott samlingssted, for eksempel i forbindelse med 17. mai. Mer enn 300 mennesker deltok i årets 17. mai-feiring i Norges Roma-residens. En viktig anledning til å markere norsk kultur og tradisjon, sier ambassadøren. Vi hadde jo veldig mange representanter fra næringslivet her på 17. mai-mottakelsen, både fra italiensk og norsk næringsliv. Veldig glad også, vi fikk veldig godt besøk i år fra staben til den italienske presidenten. For de hadde da nettopp vært i Norge og blitt helt forelsket i Norge, så de dukket mann og kvinne sterkt opp her og var med på feiringen. Tørrfisk er et annet aktivum for Norge i Italia, og ambassadørens kokk serverer det gjerne. Hva sier italienerne når de får dette på tallerken? Nå er ikke jeg så forferdelig flink til italiensk, men det høres positivt ut i hvert fall. Det er ingen som har kastet glass og pepperbøsse etter meg inne, så jeg tipper det en positiv ting. Dette er noe av det beste Norge eksporterer til Italia av mat, altså. Ja, jeg vil se det. Jeg vil påstå det. De har liksom gjort denne fisken til sin, skapt en masse retter. Noen av dem har fått rang som nasjonalretter, hvilket faktisk er ganske vanskelig å oppnå i Italia, fordi de har så stort mangfold i matveien og ikke greier helt å enes om hva som er nasjonalretter. men baccalà alla Vicentina er anerkjent som en av 5-6 nasjonalretter her i Italia.
En av årets store norske begivenheter her i Roma er de såkalte Olavsdagene, som blant annet markeres med en festmesse til ære for Olav den Hellige. På den 16. oktober, som er den dagen han ble kristen, og være med og se hvor mange mennesker det arrangementet samler. Og det er veldig spesielt på en måte å oppleve da direkte denne nærheten mellom Roma og Norge gjennom hele Jordan. Så det er en flott opplevelse. Hva betyr lille Norge for Italia? Interessen er økende, særlig når det gjelder energi, sier ambassadøren. Nå har det jo vært en spesiell tid når det gjelder energi i Europa, på grunn av krigen i Ukraina, den krisen som har vært. Og det har jo da ført til at interessen for Norge, ikke bare som gasseksportør, men også som et foregangsland på mange områder i det grønne skiftet, er de ser oss som en viktig aktør der, og en som gjerne vil samarbeide med. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.